Sånn, da skal det bli litt mat. Her har vi bacon, egg og litt smør. Og dette er for øvrig en jernpanne. Det jeg liker veldig godt med jernpanne, det er at du trenger ikke å være redd for å ødelegge dem, for de tåler nesten alt. Du kan ikke ødelegge bunnen i dem, for det er jern. I motsetning til teflon og aluminium og sånt, så har det mye bedre, mye mer jevn varme. Så det er mye lettere å steike ting i det. I tillegg så har denne her hull her. Fordelen med det er jo at du kan feste inn en pinne, som jeg da kan rekke hele greia bort til bålet, så kan jeg styre alt herfra. Veldig kjekt å ha. Oppi kjelen her, oppi kjelen så har jeg den kjente kjære kaffen. Så det blir litt kaffe til maten. Og så er det to pitabrød som jeg skal varme opp også i smør og med bacon og egg, så blir det kjempegodt. Så det her blir et festmåltid. Da bare venter jeg på at bålet skal roe seg litt ned, sånn at jeg får gode glør å jobbe med. Det er som regel best å lage mat på bålglør i stedet for flammer. Flammene er altså ujevn varme. De aller beste glørene det får du fra harde trær som eik og bjørk og den slags. Nå har vi furu, men det funker greit da. Gran er ikke noe særlig å anbefale i forhold til matlaging. Det blir alt for ujevn varme. I tillegg så brenner det veldig, veldig fort opp, så du får egentlig ikke noe særlig effekt ut av glørene. En ting som man bare er nødt til å ha når man lager mat på bål, det er smør. Ikke margarin heller, men skikkelig godt smør. Gjerne meierismør og noe som det er litt futt i. Må være litt raus med da. Få fram litt mer smak, og i skogen så skal man ikke være redd for å spise litt ekstra. Det er godt med energi, altså. Sånn, da smeller vi det her på bålet. Sånn, da er maten servert. Det er pitabrød med bacon og egg med hel plomme. Det skal nok bli godt. I tillegg så har vi kaffe til, som akkurat er klar nå. Skal vi se hvordan den ser ut. Ser helt perfekt ut den. Klar og blank. Perfekt.